Jeg smiler fordi alle er så fornøyd med munch. Fordi Handy lager tidenes feteste elefant. Derfor smiler jeg i dag. Jeg smiler fordi at jeg hadde en veldig god drøm i natt. Fordi jeg ikke skal på jobb i dag. Den elefanten kommer til å være det største som er blitt laget på Elvebakken. Fordi da er jeg her i stedet for på jobb. Og så hele drømmen ble jo avsluttet med at jeg var ninja. Jeg smiler fordi jeg bygger benk, og jeg er så sykt mye bedre enn Handy på nå. Vi lager god mat, og alle blir mette.